Kom ut, klokka 3 på natta. Det er helt sjukt! Fy fader. Sånn går det når du filmer deg selv. Det er 3 på natta, og det begynner å bli fint vær. Se her da. Se på det. Er vi I kjelleren? Nei, altså, vi ser ingenting her. Det er enda verre der oppe. Altså... Scheisse. Men var det de som kjørte den? Så hvis vi tar når det er gått sånn? Ja, jeg filmer jo.
toppen av ryten. Eneste utsikt vi fikk var til noen franskmenn. Nei, faen altså. Ja, men vi kan ta. Jeg er ikke min livsform.